Skift i tilbud og etterspørsel. Markedsmodellen består av to kurver, en tilbudskurve og en etterspørselskurve. De viser hva vi mener er sammenhengen mellom markedsprisen og henholdsvis markedets godetilbud og etterspørsel. Tilbud og etterspørsel er mengdevariabler. De sier noe om hvilket kvantum som blir tilbudt eller etterspurt. Hver av kurvene innebærer en påstand om at når prisen er sånn, vil tilbudet eller etterspørselen med nødvendighet være slik. Hvis prisen endrer seg, vil tilbud og etterspørsel tilpasse seg slik kurvene viser. Pris og kvantum vil alltid være kombinert slik kurvene viser. Alle endringer i pris vil føre til en forflytning langs kurvene. Men av og til skjer det skift i kurvene våre. Det er tema for denne presentasjonen. Et skift innebærer at selve kurven flytter på seg. Her er det tilbudskurven som flytter seg, og her etterspørselskurven. Som vi ser, det er hele kurven som blir parallellforskjøvet, enten oppover eller nedover i diagrammet, eventuelt innover eller utover. Det går for det samme. Bakgrunnen for disse skiftene ligger i det som er en av markedsmodellens begrensninger. Tilbuds- eller etterspørselsfunksjonen ser typisk slik ut på prisform. P er lik F av X. Funksjonen kan alternativt settes på mengdeform. Da er X lik F av P. Markedsmodellen er begrenset til to dimensjoner, som representerer variablene kvantum, symbolisert med bokstaven X, og pris, symbolisert med bokstaven P. Dette er de eneste variablene modellen påberoper seg å kunne forklare. Det gjør dem til modellens endogene variabler. Det er også variablene du finner på aksene i markedsdiagrammet. Alle andre variabler er eksogene. Det betyr at modellen ikke forklarer det, men godeprisen er ikke det eneste som bestemmer hvor stort tilbudet eller etterspørselen er. Hva kan være mulige forklaringer på markedstilbudet? Hvilken pris du får når du selger gode, er selvsagt viktig. Det avgjør om produksjon vil være lønnsomt, gitt produksjonskostnadene. Men priser på andre goder kan også spille inn. Hvis produsentene har et valg mellom å produsere forskjellige goder, vil de helst produsere det som er mest lønnsomt. Så hvis prisen på ett gode de kan produsere stiger, begynner de kanskje å produsere mer av det på bekostning av noe annet. Hvis priser eller tilgjengelighet på innsatsfaktorer i produksjonen endrer seg, vil det påvirke lønnsomhet og dermed produsentenes beslutninger om hva og hvor mye de produserer. Forventninger om at etterspørselen etter et gode snart kommer til å øke dramatisk, kan få produsenter til å ta strategiske produksjonsbeslutninger. Det hender også at myndighetene griper inn i markedet med avgifter eller reguleringer som påvirker bedriftenes handlingsrom. Og listen kan gjøres lengre. Det er som oftest svært mange forhold som spiller inn, og avgjør hvor mye produsentene produserer og tilbyr til salgs. Men de fleste av dem er utenfor både bedriftenes og politiske beslutningstakeres innflytelse, og er kanskje ikke så interessant å ha med i markedsmodellen. Tilsvarende er det mange forhold som påvirker markedsetterspørselen. Vi kan raskt oppsummere. Godeprisen avgjør hvor mye konsumentene har råd til å kjøpe, gitt inntekten. Priser på andre goder påvirker avveiningen mellom godene. Er goder alternativet i bruken, vil man helst dreie etterspørselen mot det billigste alternativet. Er goder komplementære i bruken, ønsker man å konsumere dem sammen, slik at man velger eller velger bort hele pakker av komplementære goder. I begge tilfellene får vi krysspriseffekter på etterspørselen.
I bunnen av all etterspørsel antar vi at det ligger behov og preferanser som styrer hva konsumenter ønsker å konsumere. Inntekten setter de økonomiske rammene for konsumet. Endrer inntekten seg, endrer konsumet seg også. Noen goder etterspørres mindre når inntekten blir større, fordi man har råd til å erstatte dem med noe bedre, men dyrere. Med andre goder er det omvendt. De etterspørres mer jo høyere inntekt man har. Offentlige inngrep i form av avgifter og reguleringer påvirker også etterspørselen. Listen kan gjøres mye lengre, men nå har du sikkert fått med deg poenget. Det er mye mer enn bare godeprisen som avgjør tilbud og etterspørsel. Det er selvsagt mulig å lage en modell som har med flere variabler. Men de fleste andre variabler enn prisen er slik at de påvirker tilbud eller etterspørsel, men ikke omvendt. Tilbud og etterspørsel påvirker ikke dem. Vi kan likevel vise hvordan de påvirker tilbud og etterspørsel ved å ta de med som forklaringsvariabler i modellen. I så fall føyes de til som nye ledd med additiv effekt, der hvert ledd består av en parameter og en variabel. Parameteren er et mål på hvor stor effekt variabelen har, og er selvsagt avhengig av hvilke måleenheter vi bruker for variabelen. Her ser vi en slik utvidet funksjon med mange forklaringsvariabler, hver med sin parameter. Vi brukte symbolet B med fotskrift for parameterne til de eksogene variablene. La oss også innføre et symbol, for eksempel bokstaven V, som navn på selve variablene. Da blir funksjonen seende slik ut. Vi vet ikke hvor mange ledd vi egentlig skulle ha hatt med. Her har vi fire eksogene forklaringsvariabler. Merk deg at de eksogene variablene ikke blir forklart av modellen. Før vi kan bruke den, må vi få opplyst verdiene for disse variablene. La oss si vi får opplyst disse verdiene for de eksogene variablene. Vi må også kjenne parameterne for å kunne bestemme hvor stor effekt de har på den avhengige variabelen. La oss si at vi gjennom statistisk analyse av markedsdata har funnet disse parameterne. Da kan vi beregne den samlede effekten av alle de eksogene variablene. Vi multipliserer sammen alle parameterne med sine respektive variabler og legger sammen resultatene. Vi ser at i dette tilfellet blir summen 6. Dette tallet går inn i tilbuds- eller etterspørselsfunksjonen vår som et konstant ledd. Vår tilbuds- eller etterspørselsfunksjon ser nå slik ut. X er lik AP pluss 6, eventuelt X er lik 6 pluss AP. Konstantleddet er å regne som en parameter, men ulikt alle de andre parameterne, kan konstantleddet i funksjonen endre seg, fordi det egentlig er summen av en rekke ledd som inneholder eksogene variabler. Parameteren A er fortsatt ukjent. Hvis funksjonen vi trenger er en tilbudsfunksjon, er parameteren positiv. Er det derimot en etterspørselsfunksjon, vil A være negativ. Vi skal se på to eksempler. En tilbudskurve og en etterspørselskurve. Vi lar tilbudskurven ha stigning 1, mens etterspørselskurven har stigning minus 2. Da får vi disse funksjonene. X er lik 6 pluss P, og X er lik 6 minus 2P. Dette er tilbudskurven vår. Husk at X er variabelen på første aksen. Derfor er konstantleddet vårt skjæringspunktet med første aksen, ikke andre aksen.
På grunn av rutemønstret i diagrammet ser vi lett at for hver enhet P øker, øker også tilbudet med en enhet. Det viser at stigningstallet er 1. Men hva skjer om en av de eksogene variablene endrer seg? La oss si at V4 øker med 2 enheter. V4 hadde verdien 1 før, men nå har variablen endret verdi til 3. Parameteren B4 er fortsatt minus 2. Men det betyr at endringen i variabelverdien på 2 enheter multiplisert med minus 2 fører til at konstantleddet reduseres i verdi med 4 enheter. Nytt konstantledd er det gamle minus 4. Ny tilbudsfunksjon blir x er lik 2 pluss p. Den stipla linja her er den gamle tilbudskurven. Etter skiftet har kurven flyttet seg slik at den nå skjærer førsteaksen der x er lik 2. Da får vi denne tilbudskurven. Kurven er blitt parallellforflyttet mot venstre i diagrammet. Da gjentar vi samme øvelsen med etterspørselskurven. Også den skjærer førsteaksen der x er lik 6. Men siden den har negativt stigningstall, stiger den mot venstre, ikke mot høyre. Det betyr at etterspørselen synker når prisen stiger. Når prisen stiger med 1 krone per enhet, synker etterspørselen med 2 enheter. Altså må stigningstallet være minus 2. Men så skjer det en endring med en av de eksogene variablene. Nå lar vi det gjelde V3. Før endringen hadde V3 verdien 12 og etterpå 20. Den endrer seg altså med 8 enheter. Parameteren B3 er 0,5. Det betyr at konstantleddet øker med halvparten av 8, som er 4. Nytt konstantledd blir det gamle pluss 4. Ny etterspørselsfunksjon er 10 minus 2p. Den gamle etterspørselskurven er vist med stipla linje. Den skjærer førsteaksen der x er lik 6. Skiftet fører til at skjæringspunktet flytter seg mot høyre på aksen. Den nye etterspørselskurven blir dermed slik. Den er blitt parallellforflyttet utover i diagrammet. Oppsummering. Skift i en tilbuds- eller etterspørselsfunksjon skyldes endringer i en eksogen variabel. Endringer i eksogene variabler påvirker konstantleddet i funksjonen. Skift i tilbud eller etterspørsel påvirker ikke parameterne i markedsmodellen. Alle stigningstallene er konstante. Skift i tilbud eller etterspørsel fører til at kurvene parallellforskyver seg i markedsdiagrammet. Det er fordi stigningstallene er konstante. Endringer i de endogene variablene fører ikke til skift. Når de endogene variablene endrer seg, beveger vi oss langs kurvene. Når det bare er endogene variabler som endrer seg, ligger kurvene i ro.